Han som var med inn der, er han på kamera også? Nei. Han er ikke... mener du om han ser på nå? Ja. Kan godt være at han går inn der som det er. Han heter Peter. Hvorfor tenkte du... Hvorfor spør du om det? Nei, jeg bare spurte. Ok. Snakket du med han i pausen? Nei, ikke så mye, men litt. Ok. Om du har grenet litt i pausen, Tanja? Ja. Hvorfor griner du? Fordi jeg vil ha kontakt med pappa. Akkurat. Er det ikke lov? Vet du hva, det skal vi snakke om etterpå. Er det greit? Mm. Jeg har noen spørsmål til deg. Kan jeg stille de til deg? Ja. Så svarer du så godt som du kan, så godt som du husker. Mm-hmm. Ok. Om du skriver dagbok? Nei. Ok. Ikke noe lenger i så fall. Har du gjort det før? Ja. Eller... Men jeg glemmer det bare. Ja, skjønner. Var det lenge siden du skrev det, og hvor lenge siden var det? Nå er jeg bare begynne og slutte sånn. Ok. Når du skriver dagbok og de, hva går det i da? Nei, jeg skriver bare hva jeg har gjort i dag, liksom. Mhm. Står det i dagbok og de ting som du har syntes har vært vanskelig i livet? Ja. Er det dagboka som ligger på rommet ditt og sånn? Ja. Ok. Du sa, vet du, når du fortalte om det med helsesøster, ikke sant? Og så du syntes det var å ta ut av klassen og sånn, og den bilturen som du var med helsesøster, så sa du at det var litt sånn, litt lurt, at du følte det å lure. Sant? Ja. Og så lurer jeg på, hvordan... Når pappa fikk høre om at du hadde vært på sånn en biltur med helsesøster, hvordan reagerte han da? Han reagerte jo sånn som meg. Han syntes jo ikke at det var greit at han ikke fikk beskjed. Akkurat. Ble han sint, vil du si? Nei, han ble ikke akkurat sint, men... Han ble jo sånn som meg, da. Han syntes ikke det var greit. Ok. Gjorde han noe med det, da? Snakket han med noen, eller? Nei. Vet du om han klaget til noen? Nei. Vet du om han gjorde, ikke gjorde det, eller gjorde han det ikke? Han gjorde det. Ok. Sa han noe til deg om å snakke med for eksempel med helsesøster og barnevern, at det må du ikke gjøre uten at jeg er der, eller noe sånt? Nei. Han sier bare at du trenger ikke å si ja til noe du ikke vil. Hva tror du han mener med det? At jeg ikke skal gjøre ting jeg ikke har lyst til. Ok. Kan det være fordi at det er noe pappa har sagt eller gjort som han ikke vil skal komme ut, eller som du skal si til barnevernet? Nei. Er det noen sånn hemmelighetsgreier, tror du? Nei. Er det det han mener? Nei. Det er ikke noe sånt. Han vil bare ikke at jeg skal si, eller gjøre ting som jeg egentlig ikke vil. Ok. Så hvis barnevernet for eksempel i morgen hadde kommet og sagt at de ville ha en prat med deg, hadde det vært greit? Nei. Fordi at? Fordi at jeg synes de skal først gi beskjed på forhånd. I stedet bare for å komme rett på skolen og så, wow. Akkurat. Skjønner. Og det er ikke greit å snakke med dem når de er sånn. Mhm.
dessuten har med det bra hjemme. Ok. Er det noe hjemme som du synes, kan bli bedre? Nei. Ok. Hvis det er det, så kan du si det til meg, så kan jeg bringe det videre. Nei, ingenting. Ok. Jeg har hørt, Tonja, at pappa skal ha ristet en av brødrene dine, tatt tak i og ristet når han har vært sint eller så, kjeftet på situasjonen. Har du sett noe sånt? Nei. Har han gjort sånn med deg? Nei. For når jeg snakket om det sist, så sa jeg liksom om det er noen som har tatt hardt i. Så nå presiserer jeg det som ser dette, altså jeg sier det enda mer nøyaktig, så lurer jeg på om noen har tatt tak sånn da, ikke sant? Og ristet. Ja. Og når jeg spør om det, så sier du at det der, det har ikke du sett at pappa har gjort med noen av dine brødre? Nei, jeg har ikke sett det. Ok. Har du sett at om pappa har slått en av brødrene dine? Nei. Har han gjort det med deg noen gang? Nei. Har han gjort andre ting som har vært vondt på kroppen din med deg? Nei. Har han gjort det med brødrene dine som du vet om? Nei. Ok. Du vet, i familier så er folk forskjellige, sant? Ja. I noen familier så er det lov å banne, og så bare ler de av det. I andre familier er det kjempefy med banning, ikke sant? Ja. Du vet, folk er forskjellige. Noen går i nattdassen hjemme, noen går i underbukser hjemme, og folk har forskjellige måter å være på, ikke sant? Ja. Så jeg lurer på, og noen er forskjellige i forhold til dette med å, hva skal jeg si, den kroppslige kontakten. Hvis du forstår, noen kan holde på hverandre, ikke sant? Sitte på fanget, klør hverandre på ryggen og gjør forskjellige ting, ikke sant? Ja. Men for andre vil det være helt feil. Ja. Og da spør jeg deg, hvordan er ditt forhold i forhold til pappa når det gjelder sånn kroppskontakt og sånn? Helt fint. Hva legger du i det? Hæ? Hva legger du i det? Hva mener du med det? Jeg mener, er det sånn at du koser med pappaen din? Jeg koser. Gjør du det? Jeg koser liksom ikke sånn koser, men jeg koser, ja. Hva er det du gjør da? Klemme. Det skjønner jeg. Ja. Er det mer? Spise. Spise? Ja, spise i lag, liksom. Åja, sånn ja. Akkurat. Jeg er med. Sitter rundt og ser på TV igjen, og så spiser og koser dere. Ja, vi sitter jo med bordet og av og til med TV-en og sånn. Akkurat. Og så sier du at du klemmer. Betyr det sånn klem? Klem, er det det du mener? Ja. Akkurat. Så sånn gjør du i din familie? Ja. Akkurat. Er det andre ting du gjør av sånn kroppskontakt med pappa? Nei. Tror ikke det. Ok. Noen vet du, de sitter, kan sitte på fanget til hverandre når de er små, og noen gjør det når de er ungdommer, og noen gjør det når de er voksne også. Så da lurer jeg på, med du og pappa? Ja. Sitter du på fanget hans av og til? Ja, av og til kanskje. Ok. Hvem er det som gjør det? Er det han som spør om å sette deg på fanget, eller du som kommer og setter deg hos han? Jeg kommer og setter meg. Akkurat. Og det gjør du fordi at? Fordi jeg er glad igjen. Akkurat. Skjønner. Har
Du har en søster som heter Janne. Ja. Hvor gammel hun? 26 eller 27. Hun på besøk hos dere av og til? Ja. Hvor sover hun da? Da sover hun på Joachim sitt rom eller på mitt rom. Og i sammen dere, eller må en av dere gå på et annet rom da? Nei, eller det velger hun selv da. Hvis hun sover på ditt rom, går det an å sove begge to på ditt rom da? Ja. Ok. Og hvis hun sover, hvis Janne sover hos Joachim, kan begge to sove der da? Ja. Akkurat. Hvordan er det å ha Janne på besøk da? Fint. Skjønner. Husker du jeg spurte, Tonje, om noen hadde tatt sånne bilder av deg? Mm. Sånne nakenbilder. Mm. Så spurte jeg om noen hadde gjort det, eller om noen hadde spurt deg om å få lov å ta sånne nakenbilder. Og hva svarte du på det? At jeg har sett at en venn har fått sånn. Ok. Men er det noen som spurt deg om du kan sende sånne bilder til noen? Nei. Er det noen hjemme hos deg som har filmet deg naken, eller tatt bilder av deg naken? Nei. Ok. Er det noen hjemme hos deg som har spurt deg om noe sånt? Nei. Ok. Har du hatt veninner på besøk hjemme hos deg? Ja. Har de overnatt hos deg? Ja. Hvem var det? Skal jeg si navnet? Ja. Han kjøtte Islin. Martine, Emma. Og Arne. Ja. Ok. Har du overnattet hos noen av de noen gang? Ja. Hvordan har det vært da? Bra. Ok. Når de har vært på besøk, eller overnattet hos deg, hva rom har de sovet på da? På samme som meg. Akkurat på ditt rom? Ja. Skjønner, skjønner. Jeg lurer på, Tonje, om jeg har spurt de spørsmålene som jeg lurte på. Er det noen kommentar du har lyst til å si til meg før vi avslutter? Takk i denne. For det kan du spørre om hvis du vil. Ja, jeg hadde en. Det som jeg spurte når vi kom inn her. Mm-hmm. Og det skal vi snakke om etterpå. Nei. Ja. Jeg vil si at det var kjempefint at du kunne snakke med meg i dag. Og jeg forstår godt at du syntes det var litt kjipt at du ikke fikk opp på skolen i dag, som vanlig. Det forstår jeg godt. Men hvordan synes du det har vært å snakke med meg? Vet ikke. Nei. Synes du jeg har spurt mange rare spørsmål? Litt. Det forstår jeg i tilfelle at du syns. Mm-hmm. Men som sagt, det var kjempefint at du kunne komme og at vi fikk snakket med deg. Jeg hadde jo ingen valg uansett. Du har følt det sånn at du ikke hadde noen valg? Ja, jeg hadde jo ikke det. Nei, men, og da synes jeg det var kjempebra at du kunne svare så godt som du kunne i den situasjonen som du er i nå. Så jeg takker deg for det. Mm. Det er vi veldig takknemlige for. Klokka den har blitt 16:50 nå. Så jeg lurer på om vi skal rusle ut herifra. Ja. Okay.